sitting in his nowhere land, making all his nowhere plans for nobody. Ja, riktig god morgen, venner. Det smakte godt, du må ta en snukk til. Ja, i dag er det kanskje årets viktigste dag. Det er den dagen hvor fremtiden til hele verden blir bestemt. Jeg har slått på NRK-trollet der og følger med dem på aldri nyheter, som de for øvrig har begynt å oppdatere med litt nyheter av og til innimellom. Men fremdeles er releasen de mest BBC. Jeg vet ikke helt hva det har med å gjøre. Nyheter, det har med. Det er jo bare releasending det. Det er akkurat sånn, som en frekvensomformer. At NRK skal være frekvensomformer for BBC størsteparten av døgnet, det er ikke noe respekt av det. Men nå skal du i hvert fall skjære hovedet av seg. For nå skal de sende valgstoff non-stop fra i løpet av hele dagen i dag, men de intensiverer det i forbindelse med Dagsrevyen, så skal de sende en non-stop Dagsrevy i et døgn eller noe sånt. Skal de ha en kveldssending fra en eller annen plass i statene utenom, så begynte de halv ti i tiden og noe sånt. NRKs troller, de er virkelig flinke til å sløse vekk mine og dine penger, for det er det de er. Altså, de får tilskudd fra staten til å drive den der drittkanalen sin, reprisestasjonen. I tillegg så har de da også denne tvungne lisensen, så du må betale enten du vil se på det eller ei. Bare det at du er i stand til å kunne motta TV, gjør at du er nødt for å betale til NRK-trollet. Jeg synes det er Gustav, din replikk. Det er hedenskap. Ja, det er det, altså. Det blir omtrent som at du skulle betale, hva skal man si, betale avgift til han Frieli i Bergen, for det at du likte kaffe. Ja, du reikte en kaffetrakter eller noe sånt. Ja, det var ikke noen gode sammenligning, men det er jo ingenting det går an å sammenligne noe sånn som lisensen til NRK-trollet med. For NRK-trollet, det er en klasseforsøk. Altså, BBC, det er noe helt annerledes. BBC er en god funksjonerende kringkaster. Mens NRK-trollet, det er jo bare talerøret til Arbeiderpartiet. Det har jo ingen verdi. Ikke sant? De har ikke lagt et kritisk program om den urettferdige fortjenestemedaljen til Åse Kleveland noensinne. De har aldri gått i strupen på kongen og sagt hva faen han mente med den fortjenestemedaljen til Åse Kleveland. Og så lenge NRK ikke opptrer kritisk, så må jeg si at jeg er jo veldig kritisk til de da. Men har de noe på her da? Jeg vet ikke om dere hører det. Tenkte bare jeg skulle høre om det var noe sjokkerende nytt. Og det er det jo ikke i og for seg da. Det er en stat i staten som allerede er ferdig med valget, så det har du fått vite resultatet. Det synes jeg er veldig løye. Altså, straks en stat stenger valget, vet du, har forskjellige tidssoner, så offentliggjør det. Sånn at folk som ikke har stemt enda kan få vite hva de andre har stemt. Det reagerer jeg veldig negativt på. Det er sånn amerikansk, det er typisk et dårlig valgsystem. Altså, det må jo ha felles tider, så det må være hemmelig. Skjønt. Hvis en et sånt valgsystem som de har i statene hadde vært til
Kristelig Folkeparti og Senterpartiet og Miljøpartiet De Grønnes disfavør, så kunne vi godt innført noe sånt i Norge også, altså. For de partiene der er jo så jævlige. Arbeiderpartiet er jo det verste da. De som da ikke på noen måte vil ha ytringsfrihet. Tenk at jeg er så blåst i hovedet at du tror at Åse Kleveland kan fungere som kulturminister. Det er så gale. Ja, nei, nå er jeg lei av politikk. Det var fint vær her i dag. Nydelig vær. Det var det i går også. Det var nydelig. Ute gikk tur. Problemet er temperaturen. I går så var det vel på det meste 23 grader. Det er sant, altså... Jeg vil ikke bli forkjølt og gå rundt. Jeg må få fatt i et skjerf, rett og slett. Så, nei, avbryt turen, for du kjente liksom i halsen både meg og Endre at dette her, denne temperaturen, den har vi ikke gått av. Den kommer til å bli, ja, dere hører vel at jeg er litt hese også, da. Så det er nok den låge temperaturen. Men 23 grader, det var maks, altså. Sånn, snittet i går lå vel mer på en 18, tenker jeg. 19, kanskje. Ja. Hørte jeg kalt i Stavanger og fikk en liten klage. Klagen er formidlet videre til min værblogg på Vine. Ja, jeg vet ikke om jeg lager værblogg på tradisjonelt YouTube-vis i dag heller. Det har rett og slett med tid som jeg gjør. Det blir så voldsomt. Treg opplastning på alt. Og si at livet er ikke så godt som det var. Først så hadde jeg ubegrenset med kapasitet på 4G fra Nordic HD TV. Som jeg fremdeles bruker som operatør for det at jeg har ikke klart å finne noen som gjør det bedre enn de. Men de gjør det mye dårligere enn før. Så nå må jeg rett og slett... tenker meg om hva jeg bruker kapasiteten min på. Forrige måned så kom jeg ut med, jeg hadde vel 25% ubrukt kapasitet, som kunne jo ha brukt mer. Men ikke sant, dette her med å ikke ha ubegrenset kapasitet, men ikke vante med det, men liksom trene oss opp og så finne ut og se hvor mye vi kan bruke. For tenk, altså, hvordan ville det vært å gå tom for kapasitet på internett, sånn at du plutselig ikke var på nettet? Hvordan ville det ha vært? Det er heldenskap. Ja, det hadde vært heldenskap, det. Jeg vet ikke om jeg hadde overlevd. Jeg har jo et par nødnett, da. I denne her... Men unnskyld, jeg så på NRK-trollet før i tida. Det gidder ikke jeg. Ja, Hillary Clinton har innkassert sigeren i sin første. Hva snakker vi sigeren? Seier heter det. Snakk skikkeligt. Nyhende bedet, jeg bare spyr. Snakk sånn sånn at alle kan forstå det. Altså, de der bønnene der, de klarer å forstå vanlig norsk de, altså. Det blir jo omtrent sånn som du drar til Galicia. Alle Galicia forstår spansk. Men de forventer jo ikke at vi kan det. Så de snakker selvfølgelig spansk til oss. Ikke galisisk. For alle kan spansk. De ser jo det på TV. Så alle de der bønnene... Så hører og ser på NRK-troll, og spesielt TV2, for TV2 er ikke noe glad i fjosmål. Kutt ut nynorsken, altså! La meg få noe du kan forstå! Og så alle de pengene som blir sløst vekk på nynorsk. Kvistleis er nyhendebelet, det jeg bare spyr. Ja... Fantastisk. Clinton vant med 4 stemmer. Den aller første valgkretsen. Og det var det jeg sa. Det er jo litt sprøtt at de allerede begynner å offentliggjøre hvem som har vunnet. Sånn at folk som
har litt lengre tid på seg, kan liksom vurdere de resultatene før de går og stemmer. Det synes jeg er merkelig, merkelig, merkelig. Men så er det mange som synes at jeg også er merkelig, da. Det er merkelig at du sitter jo og ser på fremdeles, så det forstår ikke jeg. Jeg må jo si det at jeg ser så mange videoblogger fra nordmenn som jeg bare kommer over, men det er ikke så lett å finne dem. Det nærmeste videoblogg jeg har kommet, som er sånn noenlunde sånn regulert, det er Skont Productions, som jo er, ja, de omtaler filmer og tv-serier, og jeg synes de er festlige. Men skal jeg gi de samme kritikken som de gir til meg? Det er litt langt, det tar tid. Men ok, dere er festlige, så ok, for heller bruker nesten en time på dere. Men om noen bruker en time på meg? Jeg vet ikke. Det er ikke godt å si. Snakker de om togstreiken fremdeles? Det synes jeg er så gale at en streik skal ødelegge så mye for tredje person at det blir et helvete å komme seg på jobb. Det blir et helvete. Alt blir et helvete. Hva synes du om streik, Gustav? Den skal fullt ut. Ja, jeg synes at en streik som først og fremst har det hensikt å gjøre livet jævligst mulig for masse folk som ikke er innblandet i konflikten. Altså folk som bare skal rett og slett skal komme seg på skole og på jobb. Det er altså helt uakseptabelt. Streik har gått ut på holdbarheten. Må finne på noe annet. Og hva blir alltid resultatet av en streik? Jo, et forlik. Så kan du ikke gå rett til det da? Hoppe over alle disse herne ugen med faranskap. For det er ikke noen forskjell. Du kommer jo til å gå til bordet eller til lønnsnemnd uansett. Så la meg kutte ut den der ventetiden som dere kaller for streik. Og la meg gå rett til lønnsnemnden. For dette sånt hører ikke hjemme i våre dager. Folk som skal på ferie, planlegger det, og så plutselig så streiker flyselskapet. Ikke sant? Hvor mange er det som liker flygeledere? Liker du flygeledere? Det er vel ingen som liker flygeledere, for de har brukt det der, de misbrukt det der streikevåpnet sitt. Ja, og det er jo det flyruten der, innstilt på grunn av sykdom blant flygeledere. Sykdom blant flygeledere, kalte de det, den streikeformen de hadde. Ikke sant? Det er ikke akseptabelt. Det er ikke det. Nei, de der lukkførerne og sånt, de er vel kanskje vår tids streikefører og heismontører samtidig, de. Hvis du ikke vet hva jeg mener med heismontør, hvor privilegierte de var i sin tid, så søk opp den videoen som jeg enda har lagt, som heter TKS presenterer HC-heisen. Får du høre litt om problemene med å få han godkjent og sånt. For det er et lite helvete i Norge. Det er så mye syke regler. Det skal være vanskeligst mulig. Alt skal være vanskeligst mulig i Norge. Og så er det ikke ytringsfrihet. Prøv å søke om en radiokonsesjon. Prøv å søke om en tv-konsesjon. Så skal du se at det ikke er ytringsfrihet. Du tror kanskje nå at du kan kanskje komme til å få konsesjon. Men prøv. Jeg utfordrer deg. Prøv å søke om radiokonsesjon. Prøv å søke om tv-konsesjon. Se om du får det. Du vil se at det finnes ingen ytringsfrihet i Norge. Se her. De fleste har sikkert sett den, men dette handler om ytringsfrihet. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobil sender,
da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi Gittmarstu og Lars Kristian på deg? Nei, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle seneste er at det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert at vi skal redusere. Ja, altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøftalen. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal, for dette du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access-TV. God ettermiddag, her er lørdagen 900 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sett programmer fra evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan du tro. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med hele bandet, med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Tusen takk for vært og opp fra Narvel, og ønsker de velkommen tilbake med senere anledning. Hjertelig velkommen tilbake med. Det er en belastning. At min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Så vi
kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. Plutselig at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flamme rundt tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Nå igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen.
Ja, jeg er veldig takknemlig overfor de studentene som lagde den videoen. Selv om det var kanskje det året i manns minne med dårligst sommer. Det var ingen sommer, men langt ut på høsten så kom det to fine dager. Og det var akkurat de to dagene jeg brukte på disse opptagene. Men jeg er nok glad at jeg offret de to sommerdagene. Jeg tror det var i september, de to sommerdagene. Kanskje det kan ha vært i oktober også. Det var voldsomt langt ut på høsten. Jeg tror det var kanskje var i oktober. I hvert fall det var to dager når de to dagene gikk med til disse opptagene. Ja, vi får vel ta med en liten videoblogg helt til slutt i dag også. Skal vi ikke det? Så får dere ha en riktig god, hva er det det? Tirsdag? Ja, selvfølgelig er det tirsdag. Hvor skulle han glemme det? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg bare prøvde å overhøre den der radioen. De snakker om dette valget i USA nonstop nå. Jeg er drittlei. Men om et par dager blir det vel bedre. Ha det godt. Hola, amigos. Jeg gjorde en feil i gårdagens videoblogg. Det var litt feil informasjon igjen. Så jeg får rette det i dag, da. Vi startet i Østre bydel, bort med Rema-butikken. Der så pizzabageren ligger, eller rettere sagt lå. De har flyttet ut. De har flyttet ut inn i det grusomme bygget midt i bildet der. Det ser ut som Stavanger har bestemt seg for at det skal være umulig å se sjøen. De setter opp svære og stygge bygninger som blokkerer utsikten til sjøen. Så her nå er det ikke mye du kan se, altså. Jeg synes ikke det der er noen positiv utvikling. Det er... Stavanger er jo en havneby. Vi må ha kontakt med sjøen. Nei, det skal være ganske rar i hovedet for å synes at dette bygget er fint. Der har pizzabageren for øvrig flyttet hvis du skulle få lyst til å besøke pizzabageren i Østre bydel. Ja, jeg er på vei bort for å se hvordan det ser ut der som jeg drev radiostasjonen RFM. Jeg må jo si at jeg synes fortauet deres er veldig smalt. Selvfølgelig har de ment at du skal gå en helt annen vei. Men hvem i all verden gidder det da? Jeg gidder ikke gå en helt annen vei. Jeg tror ikke det er så mange som gjør det. Så jeg synes det der var dårlig gjort å legge det så dårlig tilrettelagt. Ja, her er det bygget som vi hadde studioene i når vi drev RFM på toppen av FM-båndet. FM 107,7. Bakom disse vinduene var redaksjonslokalene. Og i andre etasje av bygget, der lå alle studioene og alle kontorene. Platearkiv, loggerom, absolutt alt. Det var en skikkelig flott radiostasjon. Nå har det kommet litt graffiti på den ene veggen. Det pynte jo opp et ellers ikke alt for fint bygg. Det der med sånne store malerier på veggene, det er da mye av i Stavanger. Det er kanskje noe av det fineste de har satt i gang med i denne byen. Men det er jo forholdsvis mye bra kunst i denne byen, altså det er det. Her, ved siden av denne sekundærstasjonen, så lå det en nordbensinstasjon, men se hva som ligger der nå. Det der så jo rart ut. Jeg vet ikke akkurat om jeg vil påstå at det er noe særlig fint. Fargen er i hvert fall ikke fin. Flere av disse her dekorasjonene, rett med siden av, hvem var det som lå her da? Det var jo en sånn malerfirma og sånt. Jeg husker ikke helt hva de hette. Ja, dette var innkjørselen til Nord bensinstasjon i Haugesundsgata. Den så jo veldig spesiell ut. Det så jo den som en bensinstasjon fra middelalderen og noe sånt. Ja, her er mer av gatekunsten. Dette her er... Jeg burde vel egentlig huskt hvem det var, men det gjør jeg altså ikke. Men i Stavanger er det altså veldig mange av disse her jernmennene som står på forskjellige plasser og egentlig ser litt stilig ut, jeg synes det. Han står her og kikker ned i parken, ned på
denne her dampveivalsen, som er skjelvene sitt symbol, sin logo. Men altså, det er jo så lite igjen av den at det er nesten vanskelig å forstå at det er samme dampveivalsen, for det må det jo være. Altså, den så jo helt annerledes ut bare for kort tid siden. Så her er det noen som har slurva med vedlikeholdet. Jeg håper at de har tatt av deler og holder på å vedlikeholde det og skal sette det tilbake igjen. For dette her ser jo, det ser rett og slett ut som en annen dampveivals. Og se det stygge huset de har satt opp i bakgrunnen der, det var jo ikke mye å skryte av. De har lagt skatepark her med dampveivalsen. Det er jo ikke så dumt for ungdommen å kunne skate og sykle litt. Petersgade var tidligere en fin brosteinsgade. I dag er det bare partier med dårlig lagt brostein igjen. Det er litt trist. Det var en veldig fin gade før. Det gule huset midt i bildet der, det er nummer 50 i Petersgade, og der bodde jeg i mange år. Dette er Løvors Bruktbo. Det er vel Marianne som driver den fremdeles. Jeg synes hun hadde flyttet hele butikken ut på gada, så det er veldig spesielt ut da. Det må være mye arbeid å ta dette her inn og ut. DVD-plader i store mengder til 10 kroner stykke for å drive litt reklame for Marianne. Det er en kjekke jente. Rett over gaden for Marianne så finnes det et veldig godt tilbud for alle som har lyst til å slutte å røyke. Jeg slutter å røyke der. Det er Stavanger Zoneterapi. Bare ta kontakt med Zone Petter der, og så hør om man ikke har et godt tilbud til deg. Det tar deg ca. 25 minutter å slutte å røyke. Det virker helt utrolig, men det er sant. Jeg slutter på den måten, og andre slutter på den måten. Ja, så skal vi ned. Nå skal vi gå ned i Nedre Blåsenborg. Petre kjerker midt i bildet der, og så går vi ned over Nedre Blåsenborg, ned til der vi hadde studio. Bare så se hvordan det ser ut. Jeg synes ikke gader er noe spesielt fint vedlikeholdt. Det synes jeg ikke. Ja, her holdt altså ETVT, og vi hadde masse direkte sendinger herifra. Mange av de ligger på nettet. Det er verdt å se, de er ganske elleville. TV Rusk og Lanternen Direkte er vel de to beste, men søk gjerne på Julestua også. Så var det denne smalgangen da, det var der jeg gjorde litt tabbe i går. Altså midt i bildet lå jo huset og uthuset til Husveig, han som nå er leder av Blindeforbundet. Det var et ledehus som absolutt trengte mye kjærlighet, men å rive det ned og erstatte det med noe så stygt som det de har satt opp nå, som til og med er større, som har gjort smalgangen som var smal nok fra før enda smalere, det synes jeg er veldig, veldig merkelig at Stavanger kommune har tillatt. Jeg synes det ser skikkelig gale ut. Og så var det til denne her feilen min i går da. Jeg begynte jo å rakke ned på Madland Radio og TV-stakker. Han har aldri låget her, han lå jo med Breiavatnet. Det var en kjekke kar, kjekk butikk. Neida, det var Metro Radio og TV som opprinnelig lå i dette bygget her. Og da så det jo helt annerledes ut og passte mye bedre inn i bildet. Så dette er det første butikklokalet til Metro. Han flytta jo etter en stund da. Han der Haga som driver og bygger disse byggene burde jo vært tiltalt for
terror mot miljøet i Stavanger. Det der er... Jeg synes det er helt grusomt, altså. Se hvor stygt det er. Se hvor stygt det er. Det passer ikke inn i Stavanger en plass, altså. Det gjør ikke det. Så dette er inngangen til smalgangen, altså. Så, uff, nei, det ser så stygt ut. Så var det det gamle bygget, det var en interiør. Det hadde ikke gjort så mye med. Og så var det da dette her meieri, salgssentralsbygget nederst der, da. Han... flytta jo fra det gamle bygget midt i midten, Metro Radio og TV, til det bygget som nå inneholder et rammeverksted. Ja, så Metro Radio og TV finnes tydeligvis ikke lenger. Det var jo en veldig kjekke plass. Dette er Mira, Reidar Berge museum. Jeg lurer på hvordan tilstanden med det er. Det står nå at det er åpent. Det står det, altså. Så jeg går ut ifra at det går an å få med seg Reidar Berges kunst her. Det kan jeg i tilfelle bare anbefale. Jeg lurer på om vi skal ta en tur innom her, innenfor åpningstiden i helgen nå, så se hvordan det ser ut. Det hadde jo vært litt interessant. Og her er Reidar Berge selv. Ja, vi har jo en del gamle, gode TV-opptak med Reidar Berge. Jeg vil jo bare anbefale å søke etter Reidar Berge presenteres av Arild Haaland. Er det ikke det han heter, tror jeg? Ja, nå har jeg gjort en masse opptak. Nå tenkte jeg å gå bort på Piren Pub og få redigert dette her. Så vi snakkes kanskje litt senere i kveld. Om jeg får laste opp en ny video i kveld, det aner jeg ikke. Vi får se. Ha en riktig, riktig god fredagskveld i alle fall. If you don't have any art, you're pretty much lost. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut.